I helga så kan lett de våteste drømmer gå i oppfyllelse, for da er det en ny runde med båt- og karavanmesse i Ålesund. Og Synnøve, har du sjekket kontoen og handlingsrommet ditt? Ja, klart det. Nei, vi skal se, jeg må sondere markedet litt først hva jeg vil ha, så får vi ta banken etterpå. Du da, Jeanette? Ja, mannen har vært for sjekket det. Her er proppfullt med fristelser i helga, både båt og karavan. Vi står opp i en båt fra Ferd og Anne Rune, godt ombord på en brygge fra Vik Ørsta. Er det mye lokale utstillere? Ja, her er de fleste lokale utstillere er med på messa, så her samles bransjen. Og du får på en måte en smakebit av alt i forskjellige prisklasser og båter. Så det er veldig lett å orientere seg, og ja, det er kjekt at bransjen samler seg om dette arrangementet. Jeg skjønner at dere har gjort det her noen 12-13 ganger nå. Begynner å få erfaringer med det. Hva som er viktig for kundene når de kommer hit? Nei, det er bare å få et overblikk over hva som er i markedet. Enten om man er på bobil og campingvogn, eller om det er båt man har lyst til å kjøpe. Så få sammenlignet, ja, hvis det er båt man skal ha, få sammenlignet båter i den prisklassen man tenker seg, og så gå ut ifra det. Ja, hvis du skulle valgt, hadde det blitt en bobil som vi ser der borte, eller en båt som vi ser her? Nei, jeg tror det hadde blitt en pilotbåt. Det hadde det. Det er der drømmen ligger. Ja, for sesongen starter jo nå, og hvis Stian sveiper litt rundt her, så ser vi at her er en god oversikt her ved. Akkurat nå er det utrolig mye å se. Ja, det er veldig, veldig mye å se. Så det er bare å ta turen hit i helga. Vi åpner jo i dag, fredag, og åpent lørdag, søndag. Så da blir det mange som går rundt. Det er veldig god stemning på den messa. Alt er sånn at folk går rundt og kikker og prater. Og det er så trivelige, veldig trivelige folk, både båtfolk og karavanfolk. Ja. Veldig sånn rolig stemning. Kjent for å være sosial, da, vet du, både båt- og karavanfolk. Ja. Nå er det jo rett før båtsesongen startet, skal ut og busse og gni. Og selv om vi fikk en litt kvitt lag med snø nå, så har vi fått en forsmak på hva som er i ventet. Det er jo skikkelig kickstarten, det. Ja, dette er kickstarten. Og vi ser jo ut på fjorden også, det er jo fullt av båter som er på sjøen og fisker nå. Og du ser på fjellet, der står bobilene og folk er på ski, sant? Så det er jo sånn helårsvare begge deler, og det er veldig kjekt. Så får vi håpe at vi får en sommer som gjør at denne her åpne båten, så denne her glise vi står i nå, også kan bli godt brukt. Ja, det er bare å hente frem sommerkroppen, den kommer før vi vaner det, sommeren altså. Sommeren, ikke her, kroppen. Nei, det tar litt lengre tid, men her er jo en del andre ting, sånn accessories til båtfolket og campingfolket. Regatta er blant annet med masse fine redningsvester, og masse utstyr på, spesielt på karavanfronten. Ålesund Karavan har egen utstyrsstand, så her er litt av kort for alle. Ja, hun valgte seg en båt, eller kanskje mannen valgte seg en båt. Hvis du kunne plukke her i dag? Ja, det blir båt på meg, ja. det blir det, ja. Vi har en båt, men kunne han ha gått av og skiftet ut en båt, eller en litt nyere modell. Og, ja. Vi har også veldig mange fine båter som har kommet til reisende ute på bryggene, så der har du de større båtene. Og vi ser det i år at det er litt flere større båter i båtbransjen som er på messa, så det sier jo noe bra om trendene også. Masse nytt, masse nyheter, massevis av fristelser for den som har lyst til å oppfylle en av våte drømmer de går rundt med i dag.